Det blir ingen replikk til Torbjørn Wendsen. I stedet skal Torbjørn Wendsen nå få lov for et minutt til å si det mest fordelaktige han kan si om Jan P. Syse. Ja, først så må jeg jo da si at vi har vært ute i mange runder på den politiske arenaen, helt fra i begynnelsen av 60-årene nede i kantina på Aker, og i mange andre sammenhenger oppover. Og vi kommer i grunn ganske godt ut av det med hverandre, og det synes jeg taler til begges fordel. Vi har et uttrykk i vår familie. Vi graderer i grunnen folk efter en viss standard, og da sier vi at han kunne tenke meg å evakuere sammen med. Og jeg tror Torbjørn er en man kunne det med. Han er en real kar. Han er ingen drittsekk. Jan P. Syse mimret om glade studenterdager på kroa, Torbjørn Berntsen om gamle dager på kantina på Akermik. Og det ble en verbal festforestilling som skjøt stemningen rett i taket på restaurant Gamle Rådhus. Efter ditt forrige innlegg nemlig så holdt jeg på å skyve vår medlemsbok over til deg. De sparket til høyre og til venstre, og mot Senterpartiet. Jeg bærer jo ikke nag til mine gamle partnere, men jeg minnes en salmestubb, og det har jo noe med kultur å gjøre, fra Kingo, den sten man kaster i min vei, går jeg omkring og akter ei. Det var en landsten. En av Førde sa, han sa som kjent at vi er alle sosialdemokrater. Føler du deg som sosialdemokrat? Nei, i dag er vanskeligheten for oss er at i dag føler alle seg som høyre folk. Men, nei, dere behøver ikke, det er ikke nødvendig å bue, men dere tar ikke konsekvensen av det. Det er det som er det forbaskede. Altså høyre folk uten å ta konsekvensen, Torbjørn Wendsen. Nei, det er jo litt pussig dette her at meningsmålingen ikke greier å registrere det. Meningsmålingen er ikke valg, er ikke det vi pleier å si når utviklingen går mot oss. Men det var jo også sånn som Gudmund Hernes uttrykte det, som et apropos til det du sa, at han mente også at folk burde ta konsekvensen av visse ting. Nå har de i mange, mange år stemt for å få en borgerlig regjering, og det de har fått er en arbeiderpartiregjering, og da kan de like å stemme på det partiet som representerer den regjeringen de vil få. Torbjørn er den eneste jeg kjenner som har skrevet flere bøker enn han har lest det. Og jeg har jo dessuten nå blitt foreslått til kandidater Nobels litteraturpris. Og ikke på grunn av den boka, men på grunn av tilført det engelske språk. Efter denne slutten så begynner jeg å lure på om ikke jeg også må gå over til å bruke kraftuttrykk.